greit. Som dere så, så er vi tilbake på fotballbanen i dag. Jeg har med meg William, er den eneste gjesten. Brens har også med meg, han som skal dommer og filme det her. Jeg har finnet fem ulike mål som skjedde i 2020, som vi da skal prøve å gjenskape så bra som mulig. Vi får fem skudd hver, og Brens dømmer hvem som har det beste skuddet, og den får da poenget da. Jeg har finnet fem forskjellige mål som skjedde i 2020, og de fem målene de skal vi kopie i dag. Vi skal ta cirka derfra passningen kom, eller cirka sånn som ballen kom da, til spilleren. Antall touch, cirka like touch, og så skal målet være nøyaktig likt. Cirka da. Brens, meg og William har fem skudd hver, og Brens avhører hvem som har det nærmeste like mål da, hvis det er mening. Nå kommer et klipp av det første målet vi skal gjennomføre. Ice on, give me confidence, for real. Bill lost like my income, got me coming out my deals. Don't wanna hear you complain if you ain't paying no bills. Don't let them take your spot, there's a lot of girls. Ok, det som er greia nå er at William er venstrebeint. Så skuddet er jo egentlig derfra. Vi står i klippet, men siden han er venstrebeint, så flytter vi det over der. At det som blir akkurat samme klippet. Bare for fotball, liksom. She ain't going nowhere. These bitches weren't there when I came up. Shorty want me cause I'm famous. My clique full of lions can't tame us. She go down at the party, they blame us. Midnight sliding on a hot block. Shot me them dance, made them pop lock. Bought it in cash when my car drop. I got some shit, make a jaw lock. Foreign baddies on me. Shorty said, take a pull up on me. She on red, she don't even know me. Give me head, you could slide up. Da ble det et poeng til meg med første, med den nydelige praktiske skuddet, det ene skuddet jeg skårte. Så jeg fikk poeng på første målet. Baby, no money. Whip a test. Spinners looking kinda ass. Mommy bumping on my fees, I'm sorry that I'm clever. Wear a cap and gown, the hell does make me better. Dodge my ass is text, now she's sending letters. Hey Alexa. If I let you take my flick, you better catch my angle. Said he want no vibes, came back like I never left. Said that she gon' let me hit, came back, now she undressed. Thought you got my real love, girl, that was another test. Said he want no vibes, came back like I never left. Only do it if it feel natural, I can't force this shit. They say where you get that swag from, bitch, I bought this shit. If you ask me, then I'm number one, but that's my opinion. You can go check the stats yourself, just start signing in it. Niggas try and compete with me in the same lane. Da ble det William som vant den runde her med det skuddet her.
Det gikk ikke i mål, men det var det fineste skuddet som kunne potensielt eneste som kunne vinne da. Så da er stillingen 2-1, og vi går over til neste skudd. Da vant jeg på det skuddet her. Nå skal vi over til et straffesmål som kommer i klippet her. Ja, siste. Da var jeg som vant 4-1. Takk for at du så på den videoen, folkens. Snakkes vi i neste video. Bare kom og ned. Perfekt! Fikk du det? Hvor fint?